Ok, da blinker den her. Da er vi på opptak. Da går vi på side 116 i kompendiet. Kan alle slå opp på side 116? Det der har jeg formulert oppsplitting av sannsynlige av utfallsrommet i en egen setning. Og skriver her. Setning side 116, det er oppsplitting av utfallsrommet omega i to. For det går inn og gjør det på flere måter. Og da sier den setninga at hvis vi tar og splitter opp en begivenhet A, splitter opp begivenheten A i to, på den måten her, at vi har A lik A og B1, eller A og B2, så er P av A likt A. P av A gitt Bjørnar 1 gange Bjørnar 1 pluss P av A gitt Bjørnar 2 gange Bjørnar 2. Dette er setninga for oppsplitting av utfallsrom omega. Å illustrere det her ved et mengdediagram, mengde altså, også kalt Venn-diagram, er det at da har jeg delt opp det her i to. Og det betyr at jeg har bare delt den her i, ikke nødvendigvis 50-50. Det har jeg ikke sagt noe om. Men jeg deler den i to. Og så sier det at en begivenhet skal være sånn at den er en begivenhet A som er inni dette utfallsrommet, og som er litt i den ene og litt i den andre. Da er det slik at vi kan splitte opp den begivenheten A i den røde pluss den grønne. Men nå har jeg lyst til å spørre et spørsmål. Jeg sa jo i stad at det er ikke lov å holde på med pluss. Men har jeg skrevet pluss? Hva er, har jeg sagt noe galt? Det er riktig, men jeg tror ikke noen andre enn de på første rad hørte det. Det er lov å plusse sammen sannsynligheter. Lov å plusse. P-a er lov å plusse. Men mengder, er de lov å plusse? Nei. Dette er en mengde. Så hvis dere vil, så kan dere skrive på side 116 på formel 30 der at dette er en mengde. Altså den A-en der er en mengde, og mengder, eller begivenheter om du vil, det bruker vi store bokstaver. Og mengder er det bare sånne unionstegn som vi har lov å manipulere med. Altså det går ikke an å plusse mengder. Enten så smiley-facer du en mengde, eller sad-facer en mengde, altså du åga en mengde, eller så eller du en mengde. Plusser det ikke. Men når vi tar operasjon P på begge sider her, da går vi fra mengde til sannsynlighet av mengde. Når vi har tatt operasjon P på begge sider. Og sannsynligheten av en mengde. Det er selvfølgelig lov å plusse på vanlig måte. La oss ta et eksempel. Og det eksempelet er faktisk på forrige side, tror jeg. Så vi går litt, kanskje litt baklengs.
Jeg vil ta på side 115. Side 115. Kan vi gå dit nå? Og så skal jeg ta og skal gå gjennom det her Nasdaq-problemet en gang til. Der så skal jeg ta og skrive opp det her. Vi må skrive opp det her en gang til. Eksempel på side 115. Der får vi oppgitt at 75% av aksjene og av disse så går 100, altså gitt at det er en Nasdaq, gitt at det er en Nasdaq, skrev ikke vi opp der på side 112 og 112 Nasdaq, sannsynligheten for at det er teknologi gitt at det er Nasdaq, det er lik 75 eller lik 1 gitt at vi har Nasdaq, at vi vet at vi er i Nasdaq. Hvor mange av Nasdaq-aksjene brukes til teknologi? 100, ja. Hele, altså 1 om 0 når det er sannsynlighet, så det er 1. Hele greia, alle Nasdaq-aksjene er investert i teknologi. Så gitt at det er Nasdaq, greit at det er bare 75% så bruker Nasdaq, og de resterende 25 da går til Nyse, det er greit. Men gitt at vi vet at vi er på Nasdaq, det er dette vi vet, betinget sannsynlighet. Hva er da sannsynligheten for at det er teknologi? 100%. P av teknologi gitt Nyse, gitt at vi vet at vi er på Nyse, og vi ser bare på Nyse nå. Det er dette vi vet. Det er liksom 100% sikkert, skal jeg si. Det er dette vi vet. Hvor stor sannsynlighet er det at vi da, eller hvor stor brøkdel om du vil, er det da at vi ser på teknologiaksjer? Hvor stor brøkdel av Nyse-aksjene vil investeres i teknologi? 0,4, ja. Det er rett. Og så kan vi ta... Hva er P av Nasdaq? Hva er sannsynligheten for at vi har 100% aksjer? Og hvor mye av dem skal gå til Nasdaq, og hvor mye av dem skal gå til Nyse? Så av alle de aksjene vi skal investere, så går 75% til Nyse. Og hvor mye går til, går til Nasdaq, og hvor mye går til Nyse? 25. Hva er sannsynligheten av de ubetingede sannsynligheten? Hva er summen av dette? Det er 1. Er det riktig? Hvorfor er det riktig? Ja, det er riktig, og jeg kan si det, formulere på den måten at av alle aksjene vi har, så skal noe gå til Nyse, og noe gå til Nasdaq. Det er bare de to børsene vi har tenkt å investere i, eller de fondene vi har tenkt å investere i. Så det er helt sikkert at det er det ene eller det andre. Så det ene eller det andre, og eller er det samme som pluss, det må være 100%. Det er riktig. Oppgave. Hva er P av teknologi? Det her er oppgitt. Og vi skal finne sannsynligheten for at vi investerer i teknologi.
Det der oppsplitting av utfallsrom når vi har to oppsplittinger. Og her har vi bare to oppsplittinger, for det bare Nyse og Nasdaq vi snakker om. Så vi bare deler opp rommet i to. Vi kunne ha delt opp rommet i flere ledd, men det gjør vi ikke her. Ok, så det her er jo vår A. Teknologi er vår A-begivenhet. Og hva sier den da? Jo, P av teknologi ganger P av Nasdaq gitt P av, skal du så teknologi eller Nasdaq der? Nasdaq, ja. Pluss P av teknologi gitt Nyse gange P av, skal stå Nyse eller teknologi der? Bra. Nyse. Den karen der. Er den oppgitt i oppgaven? Det stemmer. Den her, den er en den her. Hva er P av Nasdaq da? 0,75 var oppgitt den, eller gitt? Og var skikkelig heldig. Og den der da? 0,4 er oppgitt den, og P av Nyse. Og da blir det her 1 gange 0,75 pluss 0,4 gange 0,25, og det blir 0,85. To strekk foran, to strekk bak. Når vi leste av sannsynlighetstreet, så fikk vi dette svaret. 0,85. Dersom vi bruker oppsplitting av utfallsrom, så får vi selvfølgelig samme svaret. Med andre ord, oppsplitting av utfallsrom er på en måte den teoretiske, matematiske modellen som kan visualiseres i et sannsynlighetstre. Så det å gjøre et sannsynlighetstre og det å gjøre oppsplitting av utfallsrom og omega er egentlig samme tingen. Så hvis vi skal visualisere dette her med en tegning, så er dette svaret. Men når vi gjør litt regning der, får vi med liksom gå og løypa. Men det her er teorien på en måte, og det her er en grafiske visualisering av oppsplittingen av utfallsrom. Skal vi ta og skrive den kommentaren på side 112, at som en egen kommentar, hvordan skal vi formulere det? Hva foreslår dere? Side 112, hva skal vi skrive der? Der har vi god plass, har vi ikke det? Skriv det der inn. Sannsynlighetstrær er visualiseringen av oppsplitting av utfallsrom omega. Sannsynlighets
Trær er visualiseringen. Visualiseringen av setningen. Sånn at vi hadde et navn, den her. Oppsplitting av utfallsrommet omega. Oppsplitting av omega. Hvis vi skriver det et eller annet sted på side 112, 18 med figur 4-4, sannsynlighetstreet. Sannsynlighetstreet er visualiseringen, bildet av den læresetningen som kalles oppsplitning av utfallsrom omega. Så har jeg lyst til at vi skal gå på side 117. Alle sammen kan gå på side 117 etter jeg har skrevet ut det der. Så går vi på side 117. Og på side 117 så ser vi at vi trenger ikke nødvendigvis å splitte opp utfallsrommet i bare to. Vi har også mulighet å splitte opp utfallsrommet i så mange vi vil. Og den generaliseringen av to splittinger som vi har sett på, og vi skal stort sett begrense oss til to splittinger, men ikke alltid. Det finnes også en tresplitting, en firesplitting, en femsplitting og en nilssplitting, om vi vil. Og den står skrevet opp der, og visualiseringen av det ser vi der nå, at vi har bare splittet opp rommet i nils antall, og vi har en begivenhet A som er en del av alle de nils oppsplittingene. Kjøper dere den? Jeg lurer på om vi hadde et eksempel av det her, så vi skal komme til litt senere. Ja, vi skal komme til det her faktisk, men før det så skal vi se på noe annet. Ser dere nytten av oppsplitting av utfallsrom? Hva er konklusjonen på det her da? Altså at av og til når vi har gitt noe betinget sannsynligheter, og skal bare finne de ubetingede sannsynlighetene, ja, da kan kanskje sannsynlighetstrær eller oppsplitting av utfallsrom, som egentlig er samme tingen, det kan kanskje brukes. Så det dette går ut på, det er å finne ut hva er det vi får oppgitt, og hva er det vi skal finne. Og hvilken setning er det da som er mest hensiktsmessig ut fra det vi vet, og ut fra det vi skal finne. Skal jeg bruke den ene eller den andre? Uavhengighet, side 118. Da går vi på side 118. To begivenheter A og B er uavhengig dersom den betinget og den ubetinget sannsynligheten er den samme. La meg bare gi et eksempel, og dere kan være på side 118, men jeg skal gå tilbake på et gammelt eksempel og illustrere dette her. Men som sagt, dere kan bare være på 118, og så skal vi skrive en setning der sammen. Og jeg skal gå tilbake igjen til et eksempel fra tidligere, som var om Lindorf, som hadde kunder med god likviditet og kunder med god likviditet not, altså dårlig likviditet. Og tilsvarende om de gjorde langsiktig, kortsiktig eller helt nødvendige investeringer.
Og der A var om en tilfeldig valgt bedrift hadde god likviditet. Da fant vi som et eksempel. Da fant vi som et eksempel at P av A, som er sannsynligheten for god likviditet. Så tar jeg eksempel bare. Og nå tar jeg og skriver det her. Dere skulle være på side 100 og hva det var. 118. Kan dere skrive det her på side 118? Fra tidligere, og tidligere, altså, da mener jeg side 109. 109, så fant vi at P av A, sannsynligheten for god likviditet, var 80%. På hvilken måte var det vi fant det? Er det noen som husker det? Du plusser sammen det som stod i tabellen. For hvilken type tabell var det vi fikk oppgitt der? Var det en sannsynlighetstabell, eller var det en antallstabell? Tellesituasjon. Det var sannsynlighet. Så da lå vi plusset. Så fant vi også at gitt at de gjør langsiktige investeringer, hva er da sannsynligheten for at de har god likviditet? Skulle ikke vi finne denne? Nei, vi kan ha P av B var det vi skulle finne. P av B var det. La oss gjøre det P av B først. Og B, det var altså langsiktige investeringer. Hva er sannsynligheten for at du gjør en langsiktig investering? P av B, langsiktig investering, det var 0,56, var det? 47 var det, ja. 47. Det er sannsynligheten for at vi gjør en langsiktig investering. Langsiktig investering. Hva er sannsynligheten for at vi gjør en langsiktig investering? Hva er sannsynligheten for at vi gjør en langsiktig investering gitt at vi har god likviditet? Det er lik 0,56. Er dere enige om at hvis vi vet med sikkerhet at vi ser kun på de bedriftene som har god likviditet, sannsynligheten for at de gjør en langsiktig investering er større enn at vi bare velger en tilfeldig blant alle. Kjøper dere den? For hvis vi har en som en urnemodell der vi har alle kundene til Lindorff nedi, og det er både gode og dårlige kunder i den forstand at de har både god og dårlig likviditet. Men hvis vi tar kun ut de kulene som har god likviditet, kun A-kulene som har god likviditet, og så velger vi blant dem, da er det større sannsynlighet for at når vi velger blant dem med god likviditet, at de faktisk gjør langsiktige investeringer, for de har råd til, for de har god likviditet og god økonomi. Hvis vi går i den hele poolen deres, som er en blanding mellom bare gode og dårlige kunder, så er jo mange som har så dårlig likviditet at de har ikke mulighet til å gjøre langsiktige investeringer. For det er både gode og dårlige kunder. Så når vi er i den store poolen og velger blant alle, og da er det mindre sannsynlighet for at vi trekker en bedrift som faktisk gjør langsiktige investeringer, fordi at når det er den store poolen, så er det en blanding mellom gode og dårlige kunder. Men hvis vi plukker kun de gode kundene med god likviditet, og trekker blant dem, da er det faktisk kunder som faktisk har mulighet til å gjøre langsiktige investeringer fordi de har god likviditet, fordi de har god økonomi. Derfor er det rimelig å svare at gitt at vi bare har en god kunde med god likviditet, så er sannsynligheten for at den gode kunden, A-kunden med god likviditet,
gjøre langsiktig investering større enn at vi trekker bare en tilfeldig kunde blant alle, både gode og dårlige, og spør om den kunden gjør langsiktige investeringer. Det blir da mindre enn den der. Kjøper dere den at det er fornuftig og rimelig og intuitivt? Siden den betinget sannsynligheten, bet-sans, og den ubetinget sannsynligheten, siden de ikke er lik, ja, da er de avhengig av A og B. Det er en sammenheng. Det er en sammenheng mellom god likviditet og det å gjøre langsiktige investeringer. For måten vi kan skjønne det på, egentlig å tenke at hvis du har elendig likviditet og elendig økonomi, ja, da har du ikke penger da, til å gjøre langsiktige investeringer. Da har du kanskje ikke fått avkastning før om 5-10 år. Du greier ikke å ha sånne perspektiver hvis du er i dårlig bedrift med dårlig likviditet og dårlig økonomi. Så det å ha god likviditet og gjøre langsiktige investeringer, det er avhengige begivenheter. De er avhengige av hverandre. Så det her er definisjonen på uavhengighet, som står helt øverst på side 118, at dersom de er uavhengige, skal vi ta og skrive det opp som en definisjon, def A og B uavhengige. Dersom P av A gitt B er lik P av A, så er A og B per def uavhengig. Side 118. Det betyr at dersom Bjørnar har inntruffet, så har ikke det noen betydning på A. Altså, la ta et sånn vilt eksempel da. Været i Kina, det påvirker ikke oppmøtet på karrieredagen her i Molde. Sånn at det har ikke noe med hverandre å gjøre. Så la oss si at A da er sannsynligheten for at 90% av studentene ved høyskolen i Molde møter opp på karrieredagen, gitt at det regner i Shanghai. Det er samme sannsynligheten som at bare 90% møter opp her nå på karrieredagen, helt uavhengig om det regner i Shanghai eller ikke. Altså har man ikke noe med hverandre å gjøre. De påvirker ikke hverandre. De er uavhengige. Så hvis de er uavhengige, så er det likhet her. Her da, er Arne og Bjørnar uavhengige her, eller påvirker de hverandre? De påvirker hverandre, så her er A og B avhengige.
Altså de er ikke uavhengige, med andre ord, da er de avhengige av hverandre. De påvirker hverandre, det kan vi skrive her. De påvirker, altså A og B, vi skriver. A og B påvirker, virker hverandre. Hvis vi skal skrive den der på sånn halvnorsk, halvmatematisk form, så blir det her. P av betinga er lik P av ubetinga. Så det her er altså en halv, hvis den betinga og den ubetinga er lik, så er de uavhengige. Det her er norsken. Norsk eller sånn halvmatematisk. Og det her er helmatematisk om du vil, eller statistisk. Men søren, er det her riktig da? Her står det jo Bjørnar og Arne. Og her står det Arne og Bjørnar. Stemmer dette? Kan vi bytte om Arne og Bjørnar der den veien? Kan vi bytte om Arne og Bjørnar? Hvem mener vi kan bytte om Arne og Bjørnar her? Opp med han. Skal vi bare tenke? Gitt at vi har god likviditet, så skal vi finne sannsynligheten for at de gjør langsiktige investeringer. Er den sannsynligheten de samme som om, vil si, gitt at vi gjør langsiktige investeringer, hva er da sannsynligheten for at vi har god likviditet? De er ikke like. Det er ikke samme ting. Så den der gitt at operasjonen, den er ikke kommutativ. Den kommuterer ikke, som det heter. Der kan vi ikke. Men en operasjon ganging, denne operasjonen, vanlig multiplikasjonsoperatoren, den er kommutativ. Ganging er kommutativ. Altså, der kan vi bytte rekkefølgen. Mens gitt at operatoren, den er det ikke. Addisjonsoperatoren, er den kommutativ? Er den kommutativ? Ja, det vet alle. Men gitt at, er det ikke. Dette tror jeg, men jeg kan ta feil, er deres første eksempel på en operasjon, eller en operator, om vi kan kalle det, som ikke er kommutativ. Ok, da foreslår jeg det at dere tenker på hva vi vil gjøre, men neste time så blir det øvingstime i statistikk, og jeg blir her sammen med Galina og hjelper dere. Den fjerde og siste timen kan vi, hvis dere vil, kan vi gjøre Lagrange-operatorer på tavla for dem av dere som har lyst til å følge med. Vi kan ta en liten sondering i pausa nå etterpå, om dere vil eller ikke. Det er dere som bestemmer. Hvis dere vil, så kan vi begynne på